Duk. Noen spiller fiolin. Noen spiller. Fiolin. Taket. Taket. Har huset hennes en kjeller? Har huset? Har huset hennes en kjeller? Hvorfor sover? Hvorfor sover hunden? Hunden. Taket. Lås døren. Lås døren. Det andre speilet. Det andre speilet. Er stua. Lås alltid døren. Lås alltid døren. Det er mye. Det mye. Støv på hyllene. Kan du sette lampen på? Kan du sette lampen på bordet? Det er mange andre. Det er mange andre turister. Hotellet. Sett skoene. Sett sko utenfor. Jeg trenger fortsatt en. Jeg trenger fortsatt. Kommode. Soverommet.